sitter jo du og jeg og planlegger onde planer. Hvilke planer? Onde planer. Ok. Akkurat nå sier Tyrin Olga. Hallo, Tyrin Olga! Hei, sjef. Kom hit med en gang! Jeg kommer med en gang. Du ringte, sjef? Ja, det gjorde jeg. Ok. Du skal... Nå skal du ha oppdaget meg. Uh-huh. Du skal... Du skal kidnappe den peneste i hele verden. Mm-hmm. Og jeg tror just du skal det. Det vil jeg gjerne vite. Hvem hun er først, da? Nei, det skal du ikke vite etter nå, enda. Det er på grunn av at han er... Hun er sjefen til eikensiden min, Vision! Og jeg har et eikensiden sin som er 7 år. Mm-hmm. Og det er ikke noe gøy. Mm-hmm. Så skal jeg bare gå nå, eller? Ja! Ok, ha det. Ok, folkens. Her ser dere tidsmaskinen som jeg har jobbet mange, mange år på. Som dere ser, så er det ulike funksjoner og knapper. Som dere ser på siden her, ulike fjærtyper for å unngå mest mulig sentimental akselerasjon. Oppå her har vi knapper for å minimere friksjon og turbulens, som dere kan se her. Så har jeg også utviklet to bærbare kontroller som jeg kan bruke for å reise frem og bak i tid. Synes du dette var en kul maskin, Eskling? Åh, ja, spennende. Så jeg har både en reservekontroll og en hovedkontroll som brukes. Og funksjonen til denne her, og målet mitt, er at jeg skal reise tilbake i tid og drepe den unge kongen, slik at fremtiden blir et lysere sted for oss. Hei! Efter å ha snakket så mye om denne maskinen, så kjenner jeg at jeg har litt lyst på øl. Så jeg tror jeg stikker til på butikken, men... Kompiser, dere må ta og passe på reservekontroll på tidsmaskinen, så jeg kommer straks tilbake igjen. Ja, men det er greit. Vet dere at du er så tidsmaskinen, altså at jeg må stikke, så det er veldig viktig at dere må passe på nå. Ja, det er selvfølgelig. Så, jeg må jo nesten gå til at jeg kommer her. Ja. Det var litt spennende. Thank you.
mye! Nei, gutta, ligger jeg og sover? Nei! Er du knyttet fast, da? Ja. Men kontrollen er jo vekk, og tidsmaskinen er jo brukt. Det, hva er det som skjedde? Det må jo vært deg inn her. Jeg blir så veldig trygg. Nei, gutta! Jaha, jeg kan jo bruke sist brukte lokasjonfunksjonen på den fjernstyrte kontrollen. Skal vi se. Aha, vikingtiden! Ja, nei, å, Stone Odin! Du kan ikke offre dem i stedet for meg, da. Nei, det må ikke. Nei, her vil vi ikke være. Igjen? Hæ? Jeg leter etter de som har stjelt tidsmaskinen min. Har du sett de gå den eller den veien? Stikk av! Ja. Går en dame ditt stedet for meg? Ja, ok, men jeg må finne folk. Ok, det er greit. Jeg leter etter noen som har stukket av med tidsmaskinen min. Vet du hvor de har stukket av? Nei. Den, eller den veien, eller? Det var noe som smelva på damer, men nå vet jeg ikke hvor de var. Det var Rolf Roar som var fresh. Ja. Så kom de og styret, akkurat som deg. Da kan du gå. Ja. Ja, men jeg må finne ut da. Nei, jeg vet ikke, jeg har sagt. Den var her. Ja, men jeg må finne ut hvor de er henne. Så de bare forsvant. Hadde de en sånn kontroll eller noe sånt, eller? Ja, de rørte en sånn grønn dings. En grønn dings, ja. Ok. Jeg tror jeg vet hva jeg må gjøre. Ja. Vet du hvor de jentene som var her dro henne? Nei? Ok. Du kom også og stemme midt i løsninga! Du er jo en deputy, og jeg sto midt i en løsning, og du kom også og styre! Er du klar til å ta konsekvensene, eller? Ja, men jeg leter etter noen som har stukket med tidsmaskinen min, skjønner du? Jeg er nødt til å finne dem, vet du ikke hvor jeg datt henne? Ja, hei! Men den som styrer også midt i løsninga, så den må også ta konsekvensene, akkurat som deg! Men jeg skal finne dem, så skal jeg ta dem, men jeg må vite hvor jeg datt henne! Jeg vet ikke, ok? Men kan du peke hvilken retning de kommer fra? Nei, jeg vet ikke hvor jeg datt henne engang! Nei, ok. Det eneste jeg så, ja, at han tykket på denne kappen veldig kjapt! Veldig kjapt? Ja! Da tror jeg vet hva jeg må gjøre. Tusen takk! Ha det! Skal vi se, søke opp siste lokasjon. Der ja, super. 1, 2, 3.
den dyra. Han er den beste skytteren i hele Amerika. Ja. Og han sitter der borte. Ja, i den veien. Og han sitter helt alene. Ja. Og han gjør det egentlig på at noen skal ta kampen. Noen venter på at han skal ta kampen? Ja. Hva skjer hvis man vinner mot han? Da får man gratis på alt øynene jeg selv. Gratis øl i hele baren? Ja. Kampen? Ja. Så vi skal ta den duellen? Ja! Det bør du. Hei du! Jeg utfordrer deg til duell! Thank you.
det både sykehus nå med Hjalmar og du har ikke noe valg! Du høyde, og det helt sannsynlig min! Da må du ta bursikkenten! Kanskje vi kan gi dere litt penger? Det hjelper ikke! Gi er så mye! Vi må jobbe! Men penger? Gullpenger, eller blir ingen planken? Ja, men du kan få alle gullpenger! Alle gullpenger! Du skal satse på planken. Nei, er det greit at vi betaler nå? Planken, eller høyene, eller gode damer. Vi vil gjerne gå. Gå med damer, ser vi planken? Ja. Helt sikker. Stikk. Sofie! Er det du som står bak? Jeg visste at du tønskte på noe. Ja, men jeg har jobbet her i 7 år, og du har eit ikke meg i 7 år. Har du ikke følt meg? Men jeg hadde likevel ikke trodd at du skulle gjort noe sånn som dette. Ja, men jeg måtte en tyen tenkte en jobb, og hun hadde uakseptet å sparke fra din jobb. Ja, men å kidnappe meg på den måten der, det er uakseptabelt. Ja, du, jeg måtte det. Du prøvde å drepe alle folk i familien min, så da måtte jeg det. Ok. Finn det! Nei, hæ? Nei, hæ? Hæ? Nei, hæ? Hva er det her for noe? Nei. Ha! En ost er ustoppelig! Ha! Ta over hjelpen nå med en gang! Ok. Fink! Jeg skal ta deg neste gang, du bissen! Du går med. Nei, dere skal hoppe! Åja, det er sant. Ok. Vær så god. Så dere hvor de jentene dro henne? Vær så god. Vær så god. Ha, vi gir fjernkontrollen til oss! Ha!
Aha! Ville Vesten? Nei, viking! Fuck! Aha! Vikingtiden! Ja! Ja! Ja!